have seen the power of the Anthem. Så var jeg nettopp i London. EA hadde sendt meg en melding og invitert meg nedover for å teste ut deres nye spill, Anthem. Og som dere vet, så elsker jeg gaming, derfor så var det umulig for meg å si nei takk til dette her. Vi var hos Red Bull Gaming Spare sin crib, hvor de har bygget et gigantisk svært gamingrom, hvor de var utstyrt med de råeste PC-ene, alltid fra spillutstyr til konsol. Alt var tilrettelagt for at vi skulle få den beste spillopplevelsen av det nye spillet. Derfor så har jeg en stor glede av å vise dere gameplay fra det fantastiske spillet her som jeg selv har filmet og skreddersydd perfekt akkurat for dere. I feel a new power in the world. Så akkurat nå så satt vi utenfor Fort Tarsis. Dette er en av de første oppdragene i spillet, så en bitteliten spoiler her. Spillet har også fire forskjellige classes, eller javelins som det også heter. Du har Ranger, du har Storm, du har Colossus, og du har til slutt Interceptor. Og som du sikkert forstod, så er alle sammen helt forskjellige. Du kan tilpasse karakteren din akkurat som du ønsker, alt etter på hvordan du ønsker å spille spillet. I det gameplayet her så har vi tre Storms og en Colossus. Det var meg, Elias og to svensker som spilte sammen som dannet teamet her. Så akkurat i det oppdraget her så går du ut på å finne tre Arcanist som da har blitt kidnappet. Og det kommer selvfølgelig til å da by på en god del utfordringer. Så det tar selv meg ikke lang tid før jeg begynner å gå løs på abilitiesen som jeg da har. Så jeg har Shot på Z, jeg har Lightning Strike på Q, jeg har Hoverfrost Shards på E og et kraftig slag på V-knappen. Og den baren som er under her, den lader opp da til en helt sinnssyk ultimate. Så akkurat der så ble jeg snipet, jeg mistet skjoldet mitt, og jeg mistet muligheten til å da fly stillestående. På radioen så fikk vi også beskjed om at det var en Scar Heavy i området, og det er en virkelig kraftig motstander som ikke går ned uten en real fight, ass. Da de motstanderne var tatt ut, så fant vi da et bur som da inneholdt Arcanist sine verktøy, men det var bare én ting som manglet, og det var de selge Arcanistene. Og hvor er dem? Vi får se. Og så vil jeg bare ta et raskt øyeblikk her, folkens, og bare legg merke til på hvor fantastisk verdenen her er. Altså, det er imponerende hvor nydelig de har laget det spillet. Og da var det tid for Ultimate 10 Elemental Storm. Gjør dere klar for tre forskjellige dødelige stormer. Du har Electricity, du har Frost, og du har Fire. Og rattene her så fant vi da buret hvor de tre Arcanistene var fanget, men før vi kan ta oss redd dem så må vi ta og utslette de siste fiendene som gjenstår.
It is. What? That big scar. Junkmore. A plague. Known to work with many bad people. I'll see what I can do. That thing is down. No more Junkmaw. Take that, Junkmaw. Let's see about those Arcanists. There you go. You're okay. I can't thank you enough. Altså, nok en gang, wow, se på det her spillet, folkens. Altså, fy flate, det så nydelig. Ja, og så fant jeg en god del materials som kan være nyttig hvis man skal crafte noe. Så det som var veldig morsomt med det spillet her da, det var at sammen, det var første gangen vi spilte sammen, og vi spilte spillet her, så utfordrer vi oss på å spille hard i vanskelighetsgrad, rett og slett for det mye mer morsommere med en utfordring. Så selv om vi redde de tre Arcanistene i det buret, så var vi ikke helt ferdige enda. For på veien tilbake til Fort Tarsis så støtte vi et problem, vi skulle da å sjekke på Freelancer Wright for å sjekke opp hva han har blitt av. Så det tok virkelig ikke lang tid før vi gikk nedover i en grotte og fant da Freelancer Wright med masse fiender, altså masse Scars som fiendene da heter. Og det her det øyeblikket jeg husker best fra deres spilleventet her. Altså, jeg husker når jeg satt og gamet og så bare bort der. Mot Elias, altså svenskene, de satt der med store øyne og bare, wow, fy flate, det spillet her er fantastisk, ass. Så mye eksplosjoner som det her i en så liten grotte er bare fantastisk å se på. Og til slutt så gikk vi seriene hjem til Fort Tarsis med et veldig godt drag, og det samme med debuten her. Så du vil få muligheten til å spille her spillet fra 1. til 3. februar, og har du forhåndsbestilt spillet her, så kan du begynne å spille fra 15. februar, og full lansering av selve hele spillet skjer den 22. februar. Spillet det tilgjengelig på PC, PS4 og Xbox, alle de beste plattformene. Så vil jeg gi en stor personlig takk til EA som lar meg oppleve noe så fett som det her. Og den største takka, den går til deg som tusen hjertetakk for at du så på denne videoen her. Husk å legge en stor tommel opp og legge en kommentar i kommentarfeltet. La oss ha en åpen diskusjon av folkens på hva vi synes om dere spillet her. Så snakkes vi til en senere vending. Ha det. But with the power of the anthem at my fingertips, I will end all this needless suffering.